Boys, og hvis stemmen min høres annerledes ut, så er det fordi jeg begynner å bli litt syk. Jeg vet ikke om det er feber eller forkjøl eller hva det er, men jeg er i hvert fall litt tett i nesa. Heldigvis så har jeg allerede sunget denne sangen til den musikkvideoen jeg skal lage, eller sunget coveret, så da slipper jeg å bry meg om det. Men beklager at den musikkvideoen ikke har kommet ut enda, men jeg har ikke fått filmet den. Takk for pizzaen. Jeg spiste nettopp, men ja. Åh, takk! Så beklager stemmen min, den høres sikkert skikkelig rar ut. Den har jeg aldri sett før, men ja. Takk. Den her har jeg aldri sett før heller. Men ja, i hvert fall. Så jeg skal kanskje filme den neste helg eller noe sånt. Kanskje faktisk... jeg klarer ikke å snakke. Dette var fint. Tusen takk. Den er sjelden. Tusen takk. MSB glitcher selvfølgelig. Bare se den nye filmen til Pernille 1102. Oi. Takk. Takkis. autograf til deg. Jeg bruker litt mye tid, men jeg vil ikke stresse for mye, fordi jeg liker ikke å stresse, rett og slett. Og så satte jeg nettopp en ny look på øen, og neste map-del eller musikkvideo eller hva det er jeg skal lage, skal jeg bruke den. Den looken som jeg satt på øen. Tusen takk selv for den kjempefine sjeldne tingen. Skal vi se. Fra Bokita. Det var den første, eller jeg åpnet den første gangen som var fra henne. Bare takk. Hei, jeg snakket nettopp om deg. Vel, ja, som jeg sa, beklager at den musikkvideoen slash det coveret ikke har kommet ut enda, takk. Men jeg har bare ikke hatt tid, og så var jeg jo på konfirmasjonsleir 3 av dagene i vinterferien, takk, den var på ønskelista, og den var ganske dyr også. Og denne, tusen takk. Åja, 1 minutt igjen, ok. Takk, den var på ønskelista. Hei. Ja, så, jeg vil bare strekke meg litt. Takk. Det var franskelig. Også fra Håkon 9159. Takk, det var også franskelig. Det burde jeg egentlig forvente meg siden den var sånn lilla farge. Men ja. Også fra Ciara igjen. Takk. Også fra pepperkakekake igjen. Ja, takk. Også franskelig. Og den. Tusen takk for... alle tingene på ønskelista mi. Jeg skal filme en wishlist giveaway til i morgen, altså på søndag. Jeg håper at denne videoen kommer ut samme dag som jeg filmer den, fordi ofte så tar det litt tid å redigere, men jeg tror ikke det gjør det nå, fordi at jeg har ikke noe særlig mye å redigere. Og så håper jeg dere har hatt en fin dag. Det har ikke jeg, for jeg våknet opp med denne tette nesa og disse forskjølelsesgreiene, eller hva det er. Men ja, jeg har hatt en fin dag borte fra det. Takk. Og så de to siste gavene er fra Bergtrampoliner og Synauke. Takk for denne capsen fra Bergtrampoliner. Det var et ganske random navn. Bergtrampoliner, ja. Det hadde aldri jeg funnet på. Men også fra Synauke. Den siste gaven, så langt i hvert fall. Kiss, kiss, bang. Takk. Og så vil jeg bare si at for siste gang så glemte jeg å si at jeg har fortsatt disse hermetegn-seriene forskjellig, eller hver for seg. Jeg har ikke sånn gavevideo pluss wishlist-gavevei, jeg har gavevideo, og så har jeg en wishlist-gavevei. Men nå skal jeg bare lage en fin look av dette her, og så lurer jeg på om jeg kanskje skal lage en hermetegn-serie der jeg liksom lager look av folk som skriver det i kommentar. Og så lurer jeg på om jeg kanskje burde si M litt mindre, og Ø. For det sa jeg nå nettopp mens jeg sa det, ok, vel. Ja, og så burde jeg... den var fin. Den husker jeg. Nå sa jeg det igjen. Ok, ikke si det. Ok, hva? Hvorfor sier jeg det hele tiden? Ok, jeg skal prøve å ikke si det.
Virkelig, jeg mener jeg gjør det ikke med vilje. Eventually. Jeg klarer bare ikke å klarer det bare ikke. Jeg klarer bare ikke å være. 2 hours later. Hello? Jo, en ting. Jeg skal lage en skit av en episode av Fawlty Towers. Altså hotell i særklasse på norsk, men det er på engelsk. Men ja, jeg skal liksom ta lyden derfra, så skal jeg mime, og så skal jeg liksom lage de, eller den scenen. Jeg sier ikke hvilken scene det er en hemmelighet. Few inches later. De må jo være et sted. Hvor er de igjen? 2000 years later. Men ja, da blir det ikke noen, da blir det ikke noen briller da. Nå begynner jeg faktisk å nærme meg halvveis til level 30. Ja, ok. Sånn, og så sånn. Der, og så tar den på meg, for jeg liker den. Yay, ok. Kan jeg bare ta den der, ja. 20 minutes later. Eller vent. Vent, nå vet jeg. Jeg kan jo egentlig bare ta den. Ja. Takk. Takk. Ok, ok, jeg tror det bare var en ting. Oi. Nå fikk jeg en gave. Dette er den siste gaven. Jeg kommer ikke til å ta den på meg, men takk i hvert fall. Og så ferdig å filme. Bare sier jeg sånn at folk ikke sender flere gaver. Og så håper jeg dere har hatt en fin dag. Så ses vi senere, og ja, ha det!